Fra Oslo for en vekka siden var jeg kraftig skuffet over at jeg var den eneste politikeren i den norske gruppa som var på vei for å bli med på ulike av de nye skipene som på lovlig og fredelig vis skulle bidra til å heve blokaden av Gaza. Da jeg gikk på flyet til Oslo i dag, så visste jeg ikke om noen av de andre norske er blant de som er døde eller skadet. Etter at jeg kom hit, så har jeg fått høre at en av dem som jeg sa farvel til i en nordkoreotisk havn på Dørdagsfjøl, Henning Mankell, er blant de som er skutt. Nei. Jeg vet ikke hvordan hans tilstand er. I natt så gjennomførte Israels regjering et planlagt blodbad på sivile skip i internasjonalt farvann. En slik statsterror mot sjøfolk og mot sivil nødhjelpstransport har verden aldri sett før. Med denne typen statsterror så vil Israel passivisere den verdensomfattende støttebevegelsen for Palestina. Israelske kommandosoldater, de drepte våre venner i natt for at du skal bli redd og passiv. I løpet av denne vekka så ble jeg kjent med 85 år gamle Hedy Epstein. Hun er jøde, bor i USA. Hun overlevde holocaust. Hele hennes familie ble utslettet av Hitler. Lørdag etter kveld sto vi sammen i havna på Nord-Kypros. Det lå et skip ved kai som hadde plass til hele gruppa vår. Kapteinen sa vi var velkommen ombord. Havnefunksjonærene i havna nekta å slippe inn flere enn tre. Ordre fra Ankara. Tårene rant over kinna på Hedy Epstein, da tyskiske havnefunksjonærer nekta henne å bli med ut til konvoien på lørdag. Men en ting vil jeg si til dere andre. Jeg snakket med Hedy Epstein utover den lørdagskvelden. Hun lar seg ikke passivisere. Nå må vi forlange at også den norske regjeringen begynner å bruke et språk som Israel forstår. Og dere har nå i slagordet ropt enkle tiltak. Dessuten, det enkleste av alt, det er at den norske regjeringen erklærer at den anerkjenner regjeringen i Gaza som et resultat av lovlige valg i 2016. Det er
selvfølgelig formaliteter som er vanskelig med å opprette diplomatiske forbindelser med en beleiret regjering. Men det er ikke vanskelig for den norske regjeringen å sende ut en erklæring om at de ønsker diplomatiske forbindelser med den nordlige regjeringen i Gaza. Gazas 1,6 millioner lar seg ikke sunte vekk fra landet som er deres. I dag så er vi triste. Vi er fortvilet. Vi sørger over døde venner. Men la oss love hverandre noen ting. Sammen skal vi fortsette solidaritetsarbeidet for Palestina. Blokaden skal heves. Gaza skal leves.